Hallo, hallo, hallo. Hører dere meg? Flott. Masse folk, det bra. God ettermiddag eller tidlig kveld. Fanny Voldnes heter jeg fra Fagforbundet, hvor jeg leder samfunnsøkonomisk avdeling. Skal hilse fra ledelsen i Fagforbundet. Vi har ny ledelse fra forrige uke, og de bortreist for å samle seg. Så derfor så ble jeg den som skulle stå her på vegne av Fagforbundet. Fagforbundet har jo arrangert dette, eller arrangerer dette sammen med en stor gruppe organisasjoner. Jeg vil bare liste det opp fordi at det et poeng. Det Tax Justice Network, Publish What You Pay, Attack, Skattejaktnettverket, Manifest Forlag, Fagforbundet og i samarbeid med Aftenposten. Det ikke uten grunn at jeg nevner sivilsamfunnsgruppene først. For de ekstremt viktige i forhold til dette tema som vi skal snakke om i dag. Og det også en paradox at regjeringen for statsbudsjettet for 2018, når de har bevilget penger til sivilsamfunnsgrupper, så har de fjernet for et av målene, nemlig å jobbe for åpenhet om kapitalstrømmer. De fjernet i olyden i statsbudsjettet. Skatteparadis. Det noen ord som nært knyttet til det. Det ene svimlende beløp, sterk motstand og først og fremst hemmelighold. Husk at Panama Papers var resultat av en anonym lekkasje. Det førte jo da, som dere sikkert vet, til tidens største journalistdugnad, hvor Aftenposten var tungt inne fra norsk side. Det førte til at 200 nordmenn kom i skatteetatens søkelys her i Norge. Men i andre land så har dette fått mange og store konsekvenser. Blant annet så flere statsledere involvert. Og ikke minst, sist mandag så ble en journalist drept i bilbombe på Malta. Hun hadde nylig avslørt at kona til statsministeren hadde et stråselskap i Panama. Ulikhet. Det godt dokumentert at penger flyttes til skatteparadis. Det også godt dokumentert hvordan penger flyttes til skatteparadis. Vi skal etterpå høre Gabriel Sopmann si noe om omfanget og en del fakta rundt det. Og paradokset at samtidig som skatteparadis eller penger flyttes helt lovlig til skatteparadis, som hemmeligholder informasjon om penger der både på selskaper og personer, så vokser ulikhetene i verden, og forskjellene mellom folk blir også større og større i Norge, ifølge SSB. Det jobber vi mye med i Fagforbundet, sammen med mange andre. Og årsakene til disse ulikhetene et poeng å frembringe enda flere fakta rundt. Disse tingene her, jeg skal ikke oppholde dere mer, vi venter på Gabriel Sokman, men det grunn til å stille noen overordnede spørsmål knyttet til disse tingene. Og det gjelder som følger. Hva slags samfunn får vi hvis vi ikke demmer opp for den utviklingen vi ser? Og et like relevant spørsmål, fordi vi vet noe om hva som skal til, det hva skal til for at politikerne bidrar til åpenhet og regulering av skatteparadis? Her skal vi nå få høre Gabriel Sopmann gå gjennom sin bok og sine fakta, før vi skal ha en dialog eller en samtale mellom Sigurd Bjørnstad, som økonomiredaktør i Aftenposten, og Sokmann. Og så skal vi ha en politikerdebatt til slutt. And then, jeg har avtalt med Sokmann at jeg skulle innlede på norsk. Sånn. But then, Gabriel Sokmann, it's stage is yours. We look forward to hear you. There you are. When I talk to you, then you're, sorry. We look forward to hear you.
Well, thank you very much for being here. Thanks to the organizers, it's a great pleasure to be here tonight. Except that my slides are not showing up on the screen. Can we? Sorry, I probably messed something up. Thank you very much. Well, so what I'd like to talk about tonight is, so the theme of my remarks is globalization and tax justice. So I think one of the most pressing policy questions of our time is the following question: how can we make globalization and tax justice compatible? By now, it's clear that globalization is making redistribution harder. So globalization has been great for multinational corporations and for wealthy individuals, makes it easier for them to pay less taxes, and I'm going to show some evidence that indeed the taxes paid by multinationals in particular have declined a lot over the last 10, 15 years. And of course, the revenue that are lost, the tax revenue that are lost, the taxes that are not paid by multinationals, by wealthy individuals, they have to be compensated for by higher taxes for the rest of the population. So the working class, the middle class, retirees. One striking example, just I was in Paris at the beginning of the week, and the budget is being discussed in France. And the main characteristic of the budget proposal is that the government is proposing to suppress the wealth tax in France, which is a tax on the wealth of the top 1% richest households, and to replace it by, you know, higher income taxes for retirees. That is a good illustration of what's been the policy response so far to the challenges raised by globalization. Namely, all countries have been tempted, and I think increasingly so, to say, well, if we can't tax multinationals, if we can't tax rich people, so let's stop just even trying doing it. And that's the race to the bottom that we are witnessing. It's particularly clear, I think, in the UK and in the US. In the UK, you see the very same week that Brexit happened, the referendum happened, the finance minister said, okay, now it's Brexit, so we're going to further cut the corporate tax rate. Now they aim at 15% by the end of the decade, so close to the 12.5% of Ireland. So the idea is, okay, now we're going to become a tax haven. That's how we're going to be competitive. You see it very much with Trump in the US, with the budget that's currently discussed, you know, in the Congress in the US, where they basically just cut taxes for very rich people. And so that's the way that you know, many people think we should adapt to globalization. Just if it's hard to tax rich people, multinationals, let's just all become tax havens. I think there's another potential route, which is let's just close the borders. Let's just retreat to protectionism. Let's just stop trading, stop exchanging goods and services. Let's close immigration. I think there's another route that's possible, neither protectionism nor the tax, let's all become tax haven strategy. But for this, it requires two things, you know, a good understanding of the issues, and that's going to be the first part of my remarks, and then creative policies to adapt the tax system that we have to the real challenges of globalization. So what are the main problems? Why is it the case that globalization and tax justice are indeed conflicting? And there are four problems. One is the growing and huge artificial shifting of profits by multinational firms to places like Ireland, Bermuda, Luxembourg, Cayman Islands, tax havens where multinationals pay effective tax rates of in between 0 and 2-3%. That's one problem. Another problem is that over the last few decades, again, thanks to globalization, there's a whole cross-border wealth management industry that has developed in places like
the Caribbean islands, Luxembourg, the Channel Islands, Hong Kong, Singapore, and banks and financial institutions in these countries cater to wealthy individuals from all over the world. They provide them with a variety of financial services, which some of which are illegal, some of which are just conducive of illegal tax evasion, like Swiss bankers traditionally do. Let's just help you hide your wealth from the tax authority of your country. Others are more conducive of tax avoidance, but in both cases, what happens is just that rich people pay less taxes. And the third problem is the one that I started with, is that internalizing this, governments then just say, okay, let's even stop taxing capital and having progressive income taxes. Now, Norway now is, since France is scrapping the wealth tax, Norway is going to be the only country in the OECD to have a wealth tax at the national level. Switzerland has wealth taxes at the cantonal level. Whereas Europe, in Europe, many countries used to have wealth taxes. Wealth taxation was really invented in the interwar and post-World War II. Spain had a wealth tax, France, Germany, Sweden, Denmark, other countries. But over time, they've just said, okay, let's stop doing that. And the fourth problem is, of course, that the cuts that are done here have to be compensated by higher taxes, lower spending elsewhere. And so my question is, Do we believe that globalization has a future if indeed it means ever lower taxes for the wealthy and ever higher taxes for the rest of us? Frankly, I don't think so. So the question then becomes, when is the tipping point going to happen? When will people realize that indeed that's not working for them? And maybe I'm biased because I live in the US, but my feeling is that we're already past the tipping point. When I see the Trump election and the various catastrophes that are following this, my feeling is that we're already past that point, and so we need to take pretty radical action very quickly before Trumpism dominates all over the planet, basically. So that was a pretty dark beginning. However, the substance of my message is that we should be hopeful. There are very good reasons to believe that we can do much better. There are clear, relatively simple, and concrete solutions to these problems that I just described. So before discussing these solutions, just the problems. So problem number one, multinational profit shifting to tax havens. It's important to realize that it's a relatively recent problem for the very simple reason that for a long time, most of the profits made by corporations, they were made domestically. Okay, so here is a graph that shows the fraction of their profits that multinationals make outside of the US. Okay, and so up to the 1990s, not so long ago, it was less than 15% of all US corporation profits that were made abroad, outside of the US. Now it's close to 35%. It's a very recent development. The boom in cross-border international profits, something that happens in the 2000s, and that's still ongoing, still rising to this day. And what you need to realize is that the rules that apply for the taxation of multinational firms, they were invented in the 1920s, so almost a century ago, when the League of Nations, the ancestor of the United Nations, at the time was a bit worried that corporations operating in several countries could be taxed multiple times. So they were worried about what we call double taxation. And so they asked four economists to design a plan to tax multinational companies that would avoid double taxation, that would be fair, and so on. And so these four economists, these poor fellows, they did the best they could. It was a complicated question. They had to hand in their report. But unfortunately, the principles that they came up with, now we see in retrospect that these were not such great ideas. So they said, okay, if a company, for instance, let's take a coffee producer in Brazil that is a subsidiary of a US parent company. So you have a company that sells coffee to the US, that imports coffee from its Brazilian subsidiary.
these League of Nations experts, they said, whatever profits have been made in Brazil should be taxed in Brazil. Whatever profits have been made in the US should be taxed in the US. That's what people call source-based taxation. And then, of course, the question becomes, okay, how do we know? It's one single multinational group, so how do we know what are the profits that have been made in Brazil, what are the profits that have been made in the US? And here, these four guys, they said, okay, it's very simple. We're going to ask corporations to pretend that they are not multinational corporations, but that they are trading at arm's length with their own subsidiaries. So that is, the US parent, in my example, should import coffee from its Brazilian subsidiary at the market price for coffee, as if the two companies were completely unrelated. And so at the end of the day, that generates indeed some profits in Brazil, some profits in the US. And so that's what we can call, if you want, transfer pricing. And so all of this, frankly, was very boring and irrelevant for a very long time, because just these rules apply to such a small fraction of corporate profits. Now that's becoming really important, and we see that it's just a catastrophe. It's just a catastrophe. You see it on this graph. It's a graph that shows what fraction of their foreign profits multinationals report in tax havens. And so what you see is that 63% of this big stock here, of this big flow here of foreign profits, of profits made outside of the US, 63% of all these foreign profits, they are booked in just six tax havens. Singapore, Bermuda, and Caribbean tax havens, Luxembourg, Switzerland, Netherlands, Ireland. So 63, and it was about 15% in the mid-1980s, so it, you know, it keeps growing, never, it always grows. And so if you just draw a line, you can clearly see that by 2030, it will be 100%. Okay, so all the foreign profit, and if foreign profits continue to rise, you know, it's hard to see how U.S. multinationals are going to continue paying taxes in the next years, you know. And it's despite the fact that a number of policies have been tried, you know, over the last decade, artificial shifting of profits to tax havens, but so far it has not worked. And these profits that are booked in these tax havens, they face not exactly a 0% tax rate, but very close to zero, so typically in between 0% and 3%. The consequence of this is that if you look at the effective tax rate that US multinationals pay, in principle they should pay 35%, that's the tax rate, you know, the federal tax rate in the US, should even pay more because you have state, you know, taxes on top of that. But in practice, if you look at all the taxes that they pay to all governments all over the world, they only pay 20%. And the big decline in the effective tax rate that you see, that's directly, you know, the consequence of this boom here in profit shifting to tax havens. So if you take a more global perspective, we've done recent work with two colleagues from the University of Copenhagen, where we tried to estimate what's the global amount of profits that are shifted to tax havens by all multinationals all over the world. And here is the estimate we have. The estimate we have is that more than 600 billion euros are artificially shifted to tax havens every year. That's about 40% of all the profits made by multinationals outside of their country of residency. So that's not only for the US, it's for all multinationals. And what we found is about half of this profit shifting occurs in the European Union tax havens, primarily Ireland, Netherlands, and Luxembourg. And the other half is in the non-EU tax havens of Bermuda, Singapore, and so on. So the consequence is that this form of tax avoidance has, you know, very sizable revenue costs for OECD countries that are not tax havens. So the estimates we have is that for a country like Germany, what they lose because of artificial profit shifting is the equivalent of 30% of the revenue that they collect on corporate profits. For the EU 22 as a whole, the revenue loss represents the equivalent of 20% of all corporate tax revenue in the EU. What's really, you know, even more striking is you see the correlation between the
cost, the size of artificial profit shifting, and the nominal corporate tax rate. So you see countries that have a particularly, that have a relatively high corporate tax rate, like Germany, like France, like Italy, and so on. These are the countries that lose, you know, the most. And the countries, like a number of Eastern European countries, that have cut their corporate tax rate quite a lot in recent years, like Bulgaria, for instance. These are the countries that, that, you know, they lose less. And so, you know, it's totally perverse because it says, you know, indeed, it's like if it was useless, you know, it was hopeless to try to tax corporate profits. The more you tax, the more artificial profit shifting you're going to have. And the flip side of it, and this is to such an extent that that's something that I find particularly, you know, incredible. The previous, you know, figure was about, if you want, the countries that lose. Now here I look at something else. What are the countries that win? What is there to win for a country like Ireland in giving special tax deals to multinationals, in attracting, you know, fictitious profits? Well, there's a lot to win. There's a lot to win because the tax base, the artificial tax base that they attract is so enormous that even if they apply a tiny rate, which is what they do, even if they say, oh, we're going to tax that at only 1-2%, that generates a ton of tax revenue. And so that's what you see on this graph. It's really incredible. Before the the 1990s, when Ireland had a 50% corporate tax rate, it was collecting, you know, actually roughly the same amount of corporate tax revenue relative to its gross national income than the EU. It was collecting less than the US. And then Ireland switched to this 12.5% tax rate, but more importantly, started this policy of giving tax deals, you know, that with rate way below 12.5%. And it has attracted, you know, a huge amount of fictitious profits. And now with their tiny, tiny tax rate, they collect much more tax revenue on corporations relative to the size of their economy than both the European Union and the US. And that's important because then you understand why they will never stop doing this unless you threaten them with clear economic sanctions. And you see how, you know, that is pure theft. You know, they manage to levy some revenue on profits that have actually been made in the US or in Europe or in developing countries. So any profit that's artificially shifted to Ireland, it's going to generate some revenue in Ireland that can be used to, you know, build schools and hospitals and roads, and that's great. But that's directly taken out of the pocket of other countries. And so that you clearly see, you know, the advantage that tax havens have in this game, and why, if you want to change course, a fundamental aspect is just to have some form of economic retaliation against this form of theft. Okay, so that was the first problem. Now the second problem. The second problem is the growth in the amount of wealth that rich people own and frequently hide in tax havens. And here I must say, there is more uncertainty involved. When it comes to multinational corporations, there are lots of data issues for sure and lots of uncertainties. But at least some tax havens, in particular the tax havens that are in the EU, like Ireland, Luxembourg, Netherlands, they have to publish statistics. They have to give statistics to Eurostat. And so that's why we can have a sense of what they do. Here, for offshore wealth and tax evasion by rich people, there is, you know, more uncertainty. So you need to use sometimes indirect methods or somewhat more limited data sets to try to shed light on this. Our estimate is that there is the equivalent of about 10% of world GDP, which is held in tax havens globally. About 25% of this is in Switzerland, where there is actually good data. It's, I think, you know, a relatively conservative estimate. That is, you have, for instance, the Boston Consulting Group, not a particularly, you know, leftist organization, that every year they have a report, they ask a bunch of private bankers in tax havens about the amount of wealth that they manage. And so their estimate is actually greater than ours. And what's striking is that offshore wealth, you know, is growing as fast as world GDP, even a bit faster, you know, in recent years. You see the ratio of offshore wealth to global GDP rising a little bit since 2012. Until recently,
We did not have great data on who owns that wealth, which countries, which individuals. With Annette, who's here, and our co-author Niels Johansen, we've been able to make some progress on this issue by looking at new data, you know, published by the Bank for International Settlements, and also by using leaks from the Panama Papers and from HSBC Switzerland in particular. What we found is that at the macroeconomic level, this world average of 10% of world GDP in tax havens, it conceals quite a lot of heterogeneity across countries. So some countries hide much more than 10% of their GDP, others much less. Norway is in the, you know, the good group of countries that hide much less than 10%. Alongside low tax countries. So it's striking to see that in these virtuous countries that don't use tax havens a lot, you have both high tax countries, like Scandinavian countries, and low, relatively low tax countries, like Korea, Poland, for instance. So sometimes you hear, you know, sometimes when you talk about tax havens, you hear people say, oh, the problem of tax havens, no, it's the problem of taxes. You know, if you want to destroy tax havens, you should just reduce, you know, cut taxes on rich people, and so that's going to put an end to tax evasion. When you see that, you understand that the picture is more complicated. You know, there is no clear correlation between tax rates and, in fact, tax evasion. In fact, what's more important to understand tax evasion, why people evade taxes in our view, is not tax rates, is the industry that facilitates tax evasion and sometimes just sells tax evasion services. Think of Swiss banks, think of incorporation agents that create shell corporations in Panama, BVI, and so on. And so that's what really matters. You know, this industry, it caters to very wealthy individuals, and it for them, what's the best strategy is to have relatively few but very wealthy clients. If they have very wealthy clients, they can earn big fees, commissions on the wealth they manage, on the services they sell. And it's better to have relatively few clients, because if you have too many clients, then you can run into problems. The probability that a leak occurs, for instance, is going to be higher. The probability that one of your clients is caught evading taxes is going to be higher. And indeed, you know, leaks have multiplied in recent years. We've used data from this HSBC Switzerland leak that shows that about 50% of the wealth that was held at HSBC Switzerland by Scandinavians belonged to top 0.01%, the top 0.01% richest Scandinavian households. So that's the red curve here. Other data sources also show that offshore wealth is hugely concentrated. That's something that, you know, was not in my book, because that's something we discovered, you know, recently by doing all this work in Scandinavia. It's true that Swiss banks have, and they had even more customers before the financial crisis, but the number of customers is in the hundreds of thousands. So by that metric, tax evasion, at least before the financial crisis, had become, you know, somewhat widespread, somewhat more democratic. But in terms of amounts, these are forms of tax evasion that are hugely concentrated at the very top of the wealth distribution. And the consequence of this is that if you want to estimate, you know, the size and the distribution of total tax evasion, it turns out that overall tax evasion is something that's very important at the top of the distribution. So, if, you know, what you have on this graph is just two curves. So the blue curve is looking at the distribution of the wealth in leaks, like the HSBC Switzerland leak, or in tax amnesties, and combining this distribution with the estimates we have about the amount of wealth that countries in total have in tax havens. That's the, you know, and applying the tax law, you get the blue curve. You get a curve that shows that for the vast, vast majority of the population, offshore tax evasion is completely negligible, of course. But for a tiny elite, for the top 0.01% on that graph, the taxes evaded through tax havens are very large. In that graph, about 25% of the taxes that rich people owe
are not paid because they are, you know, evaded through unreported offshore accounts and holdings. So that's the blue curve. And then you can ask, okay, that's just one form of tax evasion. What about all the other forms of tax evasion? You know, the forms of tax evasion by the tax evasion by the self-employed, tax evasion in, you know, all sectors of the economy, people who overstay deductions, for instance, or things like that. To study this, there's a good data source which is known as random audits, where the tax authorities randomly audit taxpayers. And so when you do that, you get the, when you look at random audits, you get the pink curve that shows that tax evasion in countries like Norway or Scandinavian countries in general, other than offshore tax evasion, standard tax evasion is not big, and there's no clear, you know, gradient with wealth. And so when you combine these two things, you can, you know, try to approach what's the total size and distribution of tax evasion today. And here there are only two things that are, that matter, two things to remember. Is one, on average, in total, tax evasion in a country like Norway is not big. You know, what we estimate is about 3% of personal taxes owed or not paid. And that's for a very simple reason. That's because most people just can't evade taxes. Okay, most people only earn three types of income in their lifetime: wages, pension income, and interest and dividends and capital gains through domestic banks. All of this is automatically reported to the tax authority. There's just no way to evade taxes on that income. Okay, so that's why tax evasion in advanced economies where self-employment does not account for a big share of GDP is just not big. It's only at the very, very top of the wealth distribution that tax evasion is big, for the reason that I mentioned, which is you just have this industry of, you know, wealth concealment that targets super wealthy people. And the consequence of that is that if you look at the effective tax rates that rich people pay, so you see that despite the fact that in principle the tax system should be progressive in Norway, that's the white curve, in principle taxes should rise with wealth as a fraction of income. In practice, because of this huge tax evasion at the top, you know, taxes actually fall, effective tax rates fall quite substantially at the top of the wealth distribution. The last thing before turning to the solutions is, what are the implications of all of this for inequality? And here, what we found is that most, you know, all the wealth that's held in tax havens, whether it's declared or not, typically you're not going to see it in tax data. And what economists have done so far to study the distribution of income or the distribution of wealth is they use tax data. So what happens when you try to take into account the wealth that is not visible in tax data? And that's what you get. That's the top 0.01% wealth share. The blue bar is just what economists estimate based on tax data, and the pink bar is what we add when we incorporate the wealth held in tax havens. For Scandinavia, it does make some difference. For continental European countries, it makes even more difference, with about 30%, 40% sometimes of the wealth of the richest households being held offshore. In a country like Russia, obviously, you can study inequality in Russia by looking at tax data. The oligarchs have for long moved their wealth to Cyprus, to Switzerland, to the UK, and so on. So, okay, so that was a tiny bit depressing, and that was not the goal. The goal is really to do the opposite. So let me try to do a good job at concluding on the solutions. So, first of all, the fundamental reason why you should be optimistic is that there's already been progress. So we see that things change. 10 years ago, when you talked to people at the OECD, for instance, about an automatic exchange of bank information, they would laugh at you. They would say that's, you know, that's never going to happen, it's not realistic, you know, it's utopian. And now it's becoming reality. So now all tax havens have agreed to provide information automatically to foreign countries' tax authorities, starting this year for a number of tax havens, next year for the other ones like Switzerland. So that's a big progress, and it shows that change happens, progress happens. It can happen very quickly in just a few years, so that's possible.
Now, does it mean that we've fixed all the problems? No, not at all. I think it's very easy to understand what's the fundamental problem. The fundamental problem is we're asking the very same people who for decades have been facilitating tax evasion, these very same bankers, we're asking them, oh, now please help us enforce taxes, tell us everything about your clients. And obviously, they don't have any incentive to do that. Some of them, you know, have become very wealthy by facilitating tax evasion. In a world with booming wealth, there is a growing demand for tax evasion. If there is no sanctions for non-compliance, there will always be a supply of tax evasion services. So you really need, you know, sanctions for the financial institutions, the tax havens, and the bankers who help rich people evade taxes. That's the main thing that's missing right now, and that's a shame. The other thing that we need is we need to make real progress in terms of improving financial transparency. So what does it mean concretely? When you look at the data, you see that a growing amount of wealth, in particular of the wealth held in tax havens, is now held through shell corporations, trusts, foundations, which all serve the same purpose of disconnecting wealth from its beneficial owners. And that's the way that bankers can avoid, you know, reporting on their clients as they're supposed to do, because when you ask Swiss bankers, for instance, do you have Norwegian clients? They tell you, no, not at all. Do you have French clients? No, never heard of French clients. Do you have, you know, German clients? No, nothing. They only have shell corporations, you know, as clients. Of course, the shell corporations, they belong to actual people in Norway, in France, in Germany. And in many cases, they have been created by the bankers themselves, so they actually know. But in the data, when there is such opacity, it's very hard to tell. What's the solution to that? The solution is to do for financial wealth what we already do, what we've already done for land and real estate, which is to try to record the ownership of financial assets in financial registries. Okay, and you're going to tell me what a world financial registry that seems like totally utopian. And indeed, it requires some international cooperation. But we could start, you know, locally in Norway. Norway could say, we're going to create a Norwegian financial registry where we record and we try to identify the owners of Norwegian equities and bonds and mutual fund shares. By asking, you know, financial intermediaries all over the world. The EU could do that. That would be a nice goal, you know, for the EU. We could be pioneers in financial transparency, and then maybe other countries could follow suit. The data already exists. It's in the hands of private financial corporations like Clearstream or Euroclear, but it's just not used right now for financial transparency purposes. Last thing, and that's going to be my last remarks, but that's probably the most important thing, so I hope you're still with me. The corporate tax, I started with this. Many people have a view that, you know, it's we can't do anything. Multinationals will always find a way to game the system, that they pay accountants, you know, big fortunes to do that. There is, and sometimes people just don't believe me, but it is true. There is an actual, easy to implement and radical solution to the problem of multinational corporate tax avoidance, which unfortunately has an ugly name, but it's very simple to understand. It's called formulary apportionment, based on sales, and it works as follows. If you have a company, let's say Apple, that makes $50 billion in profits at the global level, and 1% of its sales in Norway, Norway could say, fine, we are going to consider that you make 1% of your profits in Norway, $500 million. That's going to be the tax base, and we are going to tax that at whatever rate we want to apply.
And that's the end of it. And it's very beautiful for lots of reasons. So one reason is it completely puts an end to the artificial shifting of profits to tax havens, because right now it's very easy to send profits to Bermuda, but your customers, you can't send them to Bermuda. The customers, they are in Norway, they are in the US, they are in Europe. And so there's nothing corporations can do to avoid this tax. And if you do the apportionment only based on sales, like in the example I described, you also remove any incentives for multinational companies to move real activity, factories, headquarters, workers, to places where taxes are low. And there is a third thing that's nice with this reform is that we know it works. Why? Because US states, that's how they do to tax US profits. California, New York, they have their own state corporate tax. And to apportion US profits across US states to determine where profits have been made, that's exactly what they do. And it works well. And the fourth reason why it's really, and probably the most awesome feature, is that this can be done unilaterally. Okay, so Norway tomorrow or next year could say, that's how we are going to tax multinational corporations. And we don't need the agreement from anybody. You know, Bermuda will be unhappy, who cares? Luxembourg will be unhappy, Ireland. Lots of people could be unhappy, but it is irrelevant. The idea is Norway just asks businesses who sell stuff to have the right to sell anything in Norway. You have to give two pieces of information to the tax authority. One, your global consolidated profits. To the fraction of of your global sales that you make in Norway. And with that information, the tax authority computes the tax base, and that's it. Game over. So I look forward to the day where one country, and I have very high hopes for Norway, one country will do it, because when one country will do it, if Norway does it next year, I think it would have a tremendous impact on the entire planet. As soon as you have one country that does it, people will see that it works. Public opinions care very deeply about these issues, and so I'm sure that other countries would follow and would do sales apportionment. So I count on you, please, next year, Norway, sales apportionment for the corporate tax. Thank you very much. Then we go straight ahead and we have a discussion or a conversation between Sigurd and Gabriel. Okay, thank you very much. Professor Sukman, thank you so much for your lecture. You have described a problem that is something that most people see as a large problem for the global community. But when I talk to the Norwegian tax authorities, they're very optimistic. Me too. Because they say this, from this year on, we will have automatic exchange of information between 50 countries. Next year it's going to be 100 countries. It includes Switzerland, the BVI, Luxembourg. And then Norwegian authorities, they will get information about Norwegians' bank accounts abroad, secret or not secret. So isn't this a very good sign? Isn't the world moving in the right direction in this field? It is absolutely moving in the right direction. It's true that 10 years ago, there was no exchange at all of bank information between tax havens and foreign countries' tax authorities. Now there's an automatic exchange of bank information. So that's clearly a huge problem, a huge improvement. Now, what's the huge problem is, are we going to get reliable data from bankers in the Cayman Islands, in Panama, in Switzerland? Do we really believe that? But you expect the banks to cheat you? Or you don't trust them? I just look at the past. You know, let's say I look at history and I look at what they've done whenever we've tried in the past to have similar regulations. The United States in the early 2000s
had a very similar regulation. Few people know that. That was called the Qualified Intermediary Program, where foreign banks were supposed to automatically tell the IRS about their US customers and their client and their account values and their income. And what happened, they did exactly what I described. They moved their US customers behind shell corporations, and they said, oh, US customers, never heard of that. We don't have US customers. A number of Swiss banks have been fined, have pleaded guilty of criminal conspiracies. So what you're saying is that the FATCA system is not working very well because they're hiding behind shell companies. The ancestor of FATCA was a big failure, that we know. The European Union had a somewhat similar law, which was the European Union Saving Tax Directive, which was a total failure. I mean, some bankers are honest people. Even bankers in tax havens, you know, maybe the majority of them are honest and will abide by the law. But it's enough to have even a small minority for the system to fail in practice. And so I look at history, at the previous attempts, and it's not been a huge success because of the lack of concrete sanctions for non-compliance. Mm-hmm. I also look at what we've learned about the financial industry and the culture in the financial industry since the financial crisis. We've seen numerous cases, and it's not only tax evasion, but numerous cases where, you know, bankers, they care about just making money, even if it means breaking the law. We've seen money laundering, we've seen mortgage fraud, we've seen LIBOR fraud, we've seen tax evasion, we've seen all sorts of things which, frankly, after all we've learned over the past 10 years, just saying we're going to politely ask bankers, please tell us the truth, please be nice, I feel it's, you know, it's good. It's progress, but it's not quite enough. But if you look at the homepage of the Department of Justice in the United States, you will find they have something called the Swiss Bank Program. And there you get a long list of fines and press releases. On that list, there are something like 90 banks, Swiss banks on there. They admit guilt. They've been hiding money for American citizens. They pay a fine, right, and then they are allowed to go on. Isn't there a change here? Isn't the American power working on the Swiss banks? Except that the fines are far from enough. You know, the fines now for banks are just a cost of doing business. So when they do their business plan, they say, yes, we are going to do things that are more or less risky, so there's a probability to be fined. And the fines, no, the biggest fine that was applied was a fine for HSBC that was found facilitating money laundering by Mexican drug cartels through its U.S. subsidiaries. So pretty serious, you know, thing, like a pretty serious violation of basic anti-money laundering regulations. So they admitted guilt, they pleaded guilty, they had to pay a bit more than $2 billion. That same year, they made more than $20 billion in profits. So you see, that's so not totally enough. So fines should be much higher, that's your message. It's not only that fines should be higher, but I think big financial institutions that are found guilty of facilitating financial crimes, they should be put out of business. That should be the norm. That is, you're a bank, banks are useful, the financial industry is very useful, but it's very important, it's at the core of your business that you don't facilitate financial crimes, and if you do that, and if it's serious enough, you will be put out of business, we will remove your banking licenses. So and the U.S. has not done that. It has closed three small Swiss banks, but tiny, tiny. But the big ones, you know, the UBS, the Credit Suisse, they had to pay fines, but, you know, they're still operating. So you want to remove the big Swiss banks from Wall Street now? It's not that I have anything in particular against Swiss banks or Switzerland or, you well, know, they are on this list. Luxembourg also is a big villain, you know, so it's not, it's just, it's a more of a general principle that if you are a corporation that part of your business model is facilitating financial crimes, you should not exist. Mm. That should be the norm. Mm. We've just been talking, we often think of this tax havens as sunny islands where there's a lot of secrecy. But the main country in your book, there are two main countries in your book which you describe, that is Luxembourg and Switzerland. So what is it about Switzerland that is at the core of this business? There's a country in Central Europe. It's not a sunny island with a lack of democracy or anything. They invented this business of helping rich people evade taxes. They invented it in the
1920s, you know, after France, Germany, the neighboring countries increased their tax rates on high-income people. And for a long time, they were the only country, you know, present on that market. Basically, up until the liberalization of the financial industry in the UK in the mid-1980s, it was only Switzerland. Switzerland was the only place where you could hide your wealth. So that's why, historically, they've played an outsized role. Now you have, you know, it's more diverse. You have Switzerland, which, as I showed, has about 25% of the world's offshore wealth. And you have Luxembourg, and you have, you know, lots of other tax havens. But it's just a historical reason. And that's also the... But it's still the most important country in this business, is it? Maybe not for long. You know, maybe pretty soon it's going to be Hong Kong that's going to overtake Switzerland, because we see in the data that the offshore wealth in Hong Kong has been growing, you know, very fast over the last 5-10 years, whereas in Switzerland it has stagnated. But in some sense, you know, the country doesn't really matter. These are what matters more is the financial institutions, and these are the same banks that operate in Switzerland, in Hong Kong, in Singapore. What matters to me is to have proper sanctions and penalties on the financial institutions themselves. But they are located in a country, so I guess the countries has to impose those sanctions on the banks. Yes. Or do you expect the UN, the EU to do this? Well, I don't expect Switzerland or Singapore to apply sanctions on financial institutions, but I think the US and the EU, yes, they can say, you're doing this business, you're found facilitating financial crimes, we are not going to allow you to operate in the EU or in the US. That's totally feasible. But we've been through Switzerland. Another small country in the Central Europe is Luxembourg. And in your book, you describe how the systems of Switzerland and Luxembourg works together. Because this secret money, it's not collecting dust in a Swiss bank account. It has to be reinvested. And yes. Then Luxembourg comes in. So, yes, the problem with Luxembourg is that it's kind of the tax haven of... Which is an EU member. Which is an EU member. So the problem is that it's gone very, very far in selling its own sovereignty. That is, the state of Luxembourg, the government of Luxembourg has said, okay, we are going to try a new business. We are going to sell the right to corporations to pay less taxes. We are going to create a big mutual fund industry that's going to recycle the wealth that's held in Switzerland. We are going to make it easy for people and corporations to not pay taxes and to be subject to less regulations. We are going to sell them that right. And when you look at the data, it's not... It's just, I'm just looking at the facts, and it's the country that has gone the farthest in that direction. It's selling its sovereignty to attract some business, real or fictitious. You see that because you see that finance, for instance, is 40% of GDP. And there's no other country except really tiny islands where it's so high. You look at the profits that multinationals make in Luxembourg, they're just unbelievably high. So in a country like Norway, in all, you know, normal countries, for $1 of wage paid to a worker, corporations say they make roughly 50 cents in profits. In Luxembourg, for $1 they pay, they say they make $3.5 in profits, 7 times more. Just because they've managed to artificially shift, you know, a ton of profits here in Luxembourg. And so the problem is they've gone very, very far in that direction, and they are very influential. That's a problem. So in this discussion about the tax havens and the global tax problems, there might be a distinction here between those rich individuals that are putting their money into a tax havens like arms dealers, drug dealers, oligarchs, etc. But on the other hand, we have the world's most successful and valuable companies like Apple, Google, the new tech giants over the world. They're also into a kind of knock. Maybe not tax avoidance, but definitely it's not tax fraud, but definitely tax avoidance. And this they do with the help of major countries in Europe, because it's not only Switzerland, not only Luxembourg in the EU, but I guess Austria, the Netherlands, Ireland, of course, Belgium. They all have these special tax schemes. So
Why do we see this competition here between these EU countries to help these companies to avoid taxes? I think for the reason that I showed, which is this graph where you see the tax revenue that Ireland manages to collect. And you see that for them, becoming a tax haven and one of the most aggressive one when it comes to courting, to attracting multinationals, it has paid off. It's been a great strategy for them. See, they collect, even despite the fact that they have so low tax rates, they collect more taxes as a share of their GDP. So what you're saying is that Netherlands and Belgium and Austria, they're inspired by Ireland. They hope to be as successful. It's not true only for Ireland, it's true for all the countries that you mentioned. You have six big tax havens in the EU: Ireland, Luxembourg, Netherlands, Malta, Belgium, and Cyprus. And for the six of them, they're just like Ireland. They siphon off, you know, the tax base of other countries. So they attract a huge amount of artificial profits. They apply a tiny, tiny rate. And just by doing this, it's a great deal for them, and it's a huge loss for the rest of the world. So that's the business model. They found it profitable. It's costly for the rest of the planet. So there's one solution, which is just let's talk, let's try to convince them to change, let's tell them how bad they are, let's discuss in Brussels at the OECD. You know, it can work. The automatic exchange of bank information, it became reality after, you know, 10, 15, 20 years of talking. It's been a success. So I don't claim that diplomacy can't achieve anything, but I'd like progress to be made a bit more quickly, you know, on multinationals than on bank secrecy. If we could avoid waiting 15, 20 years, it would be great, because my fear is that if we wait 15, 20 years, we are, you know, all going to be under Trumpism or more extreme forms of Trumpism. I'd like to avoid that. But you concluded your speech here tonight with you're hoping for Norway to take the lead when it comes to corporate taxation. What is really happening in Norway is, over the last three or four years, the tax rate on corporate profits has been lowered from 28% to 23% next year. The wealth tax, which you were talking so fondly about, has been lowered a lot. Maybe it's going to be abolished. So development here is not exactly what you're hoping for. No, but you know, things can change. So you look at history, and things happen, and you know, we mentioned the automatic exchange of bank information, or you know, in the US, early in the 20th century, some people wanted to introduce an income tax, a federal income tax, and people said it's totally impossible because the Constitution prevents it. And you know, the Constitution in the US, it's really like sacred, you know, it's like the Bible, you can't touch it. But what they did is 1913, they changed the Constitution and they created a big, you know, federal income tax. So progress happens, and I think Norway is in a very strong position. Norway has done a lot of very positive things, you know, to push the financial transparency, you know, agenda. And so the main way, you know, today in 2017 and looking forward to lead on these issues, in my view, would be one, you know, to push for the financial register. Mm-hmm. And second, to do the sales apportionment, to prove to the rest of the world that it works. But you're saying that a company, a big company, a big multinational like Apple, Google, they should pay taxes on the basis of their sales. But then you may end up with taxing heavily an unprofitable company when you move from profits to sale. Isn't that a danger? I disagree, if I may. My proposal is very important, is to tax profits. So the tax base remains profits. Okay. The thing is, how do we allocate profits across countries? And then you can do that. And that's proportionally to sales, but that's very important, and that's a question that many people ask me. The tax base remains profits. So if a company doesn't make profits, doesn't pay taxes. Mm-hmm. If a company is very profitable, it's going to pay a lot of profits. Simply, the way today that we allocate profits across countries is not working. You saw the graph, 63% of profits made in tax havens by US multinationals. It's not working. But if we allocate proportionally to sales, it will work. Mm. And you have also seen that Danish EU commissioners, she is going after these companies, yes, like Apple,
She's trying to get Luxembourg, Ireland. They don't want the money that Brussels want to give them. But is there hope here in this the more aggressive line from the from Commissioner Vestager in the EU? I mean, it's a very positive development for sure. I mean, it's very positive that at least someone says what is the truth, which is that giving special deals where multinationals are taxed at 1% or less than 1%. It's illegal. You know, it's against the basic principles of fair competition. You know, if Apple pays 1% or 0.1 or even 0.01%, and competitors pay 30%, that's just, you know, that's just not the way a market economy is supposed to work. So at least we have someone who says is this very basic elementary truth. That's very positive. The limitation is that you can't, you know, fix all the problems with that approach. You know, you're not going to, you know, if all multinationals pay 0.01, we're not going to say it's great. No, it's not great. So we need a more comprehensive approach with sales apportionment. But is it fair to say these new tech giants, which are the giant companies of our age, they have completely different products from big companies had in the earlier years? It's invisible, the product of Apple, it's invisible, you can't touch it, it's more, it's technology, really. So really, how can we tax a product like that, really? It's not so hard. I mean, you know, the iPhone, first of all, is very tangible. And then the digital services, like subscriptions to services, we know how to tax it. For instance, in France, if you buy a subscription from Apple or from Netflix or Spotify from their Luxembourg or Irish subsidiaries, you have to pay VAT in France. Mm. That's how it works since 2014. Mm. And that's how it works within the EU. So we know how to locate the final customers of goods and services. Mm. But you see this technology move around, and it seems to be owned mostly in Ireland. So these subsidiaries has to pay a royalty to Ireland. Is it fair to say that the tax system, the global international tax system, has not been able to keep up with this technology and the structure of these new companies? I totally agree. No, it has not kept up. It was invented a century ago, where intangibles, you know, algorithms, and these new companies, they come so fast, really, and they grow so fast. Yes, but you know, the problem is not only the IT companies. They play a big role, but they are responsible for maybe 15-20% of all the artificial profit shifting, which leaves more than 80% for all the other companies, the pharmaceuticals, you know, the manufacturing companies, the resource extraction industries. Mm-hmm. I mean, it's a pervasive issue. So sometimes you hear people saying, you know, pushing for reforms that's only targeted at the IT sector, at the GAFA, you know, the Google, Apple, Amazon, Facebook. But no, there's no reason. You need a comprehensive approach, not just targeting one specific sector, one specific industry. Mm-hmm. And if then you talked about also in your speech, and you write in your book about sanctions here, you want to throw Luxembourg out of EU? You expect that to happen? Is that realistic, or are you a naive academic? If it's that or Trump, I prefer Luxembourg expelled from the EU than having the EU overtaken by nationalism and reaction and the terrible things that happen in the US. So it's all a question of trade-offs. Uh-huh. And so here I really think it's better to just kick out Luxembourg. However, I think that neither of these two scenarios is going to happen. What you want to do is just to put pressure, you know, on tax havens, to articulate clear sanctions. So to say, okay, here is the cost that you are imposing on us. So it's big, and so we are willing to retaliate. And you know, if you impose very high costs, the retaliation is going to be very, very high. Mm-hmm. I'm not in favor of tariffs in general or kicking countries out of the EU in general. I am in favor of free trade. I am very much in favor of keeping all the EU countries. However, if there is no negotiation with threats and concrete penalties, I don't see how we can really make progress. But not even the EU within the member countries are able to agree on this. You see the pressure on Ireland. Has it worked?
from Brussels to the president? No, it's not worked, but that's why you need to directly move to the sales apportionment step. That is what I think. I mean, there are two options. One option right now is for Germany, France, I mean, EU countries which are not tax havens to kind of try to persuade the other EU countries to stop doing what they do, so negotiation. Maybe it can work, who knows. At this stage, I think we should try plan B. Plan B is, we are going to change the way we tax multinationals. We are going to unilaterally, a country like France could do it, just like Norway, move to sales apportionment. And then, if Ireland is unhappy, we don't care. You know, that's our national tax policy. We don't care at all about what Ireland thinks. And if you do that, whatever tax havens do becomes completely irrelevant. You've protected yourself. You've isolated yourself from whatever tax havens do. Mm-hmm. Okay. Should we open up for questions, or should we should save the question for the Norwegian session then? Okay, then I think it's fair to say thank you very much to Professor Sukman. Thank you. So far. And then I know that you're going to catch a plane, so I suggest that we give him a big applause, and then we open up for the political discussion. Tusen takk for det. Da ber vi de tre politikerne som skal være med I debatten om å komme opp her. Marianne Martinsen fra Arbeiderpartiet skal sitte der. Så skal vi få opp Kjell Ingolf Ropstad fra KrF som skal sitte ytterst, og så Nikolai Astrup I midten der. Og jeg heter Aslak Bonde og politisk journalist. Opplegget da, jeg tror ikke vi skal gå rett på spørsmålet om ikke Norge bare kan gå foran og være, reise fanen og lage et helt nytt skattesystem. Vi venter litt med det. Jeg tror vi skal starte med at dere tar utgangspunkt I der også Sukman startet I problembeskrivelsen, analysen. Og så snakker vi litt om tiltak etterpå, og så håper jeg at vi får plass til noen spørsmål I denne sesjonen. Tidenes mest presserende spørsmål, sa han, Marianne Martinsen, og da tenker vi altså ikke budsjetthøsten, da må vi ha det litt dyre perspektiv. Marianne Martinsen, du var I finanskomiteen. Nå, jeg leste I avisen at du sa at nå som du I utenrikskomiteen, så får du ekstra tid til å jobbe med disse spørsmålene. Ja, det helt riktig. Ja, ikke sant? Ja. Det var faktisk en sentral begrunnelse for meg, for å ønske meg akkurat dit, for å få en plattform hvor det mulig å jobbe videre med disse spørsmålene. For det jo ganske åpenbart at selv om jeg personlig mener at Norge kan være noe modigere og ta noen raskere steg og være med på å utvikle lovverk som også kan få internasjonal betydning her, så jo dette, så dette et tema, et spørsmål som krever internasjonale løsninger. Så jeg tenkte da I mitt enfold at utenrikskomiteen kunne være et godt sted å gjøre det. Og så spør du litt om virkelighetsbeskrivelsen, problembeskrivelsen. Hvor alvorlig egentlig dette? Det tidenes mest presserende spørsmål? Og det I hvert fall helt der oppe, liksom på topp tre-lista. Jeg skal ikke nå sette meg til doms over skatteproblematikk versus presserende fare for atomkrig eller klimaendringene, for den saks skyld. Men at dette undervurdert, som politisk spørsmål, det det ingen som helst tvil om. Jeg tror at det få som egentlig har tatt innover seg alvoret I dette, og mye sprengkraft som faktisk ligger I det. Det kanskje litt med at vi lever I en økonomisk virkelighet som gjør at vi ikke kjenner den der skrapa statskassa på kroppen. Men realiteten jo at selskapsskattegrunnlaget vårt I særdeleshet forvitrer mellom hendene på oss. Det det som skjer, sakte men sikkert. Da legger du lista veldig høyt, og jeg gleder meg til å stille oppfølgingsspørsmålene, men vi må faen med disse to. Kom igjen, Nikolai Astrup. Du altså regjeringens fremste mann på Stortinget I finansspørsmål, I finanskomiteen. Ja, takk for det, håper jeg. Ja,
Jo, men du jo det som Høyre, altså ja, ja. Fraksjonsleder for Høyre. Ja, det riktig. Ja, kanskje. Nei, dette klart at dette en kjempeutfordring med overskuddsflytting, som en av de viktige problemstillingene som han tar opp, og som vi må bidra til å bekjempe. Heldigvis så har det jo skjedd mye positivt på dette de siste årene, gjennom, og som alle partiene på Stortinget står sammen om. Det bra, det beveger seg I riktig retning, men som Marianne inne på, så handler jo dette om internasjonalt samarbeid. Det utrolig viktig at vi presser på internasjonalt for å få på plass regelverk som blir enda bedre enn det vi har. Men tiltak mot overskuddsflytting, der det gjort en rekke grep de siste årene, som kommer til å ha, og har allerede effekt. Så det på en måte den ene problemstillingen. Og så jo kapitalen internasjonal, det betyr, og du kan si den mer internasjonal enn var før, og vi jo I utgangspunktet for det. Vi jo for at kapital skal flyte til prosjekter, for eksempel I utviklingsland. Vi bruker jo selv Norfund, vårt statens utviklingsverktøy, investerer jo store summer I bedrifter I utviklingsland. Det positivt, alle for det. Men denne kapitalflyttingen som både de og I for seg det at vi går med iPhone I lommen og at vi kjøper TV som produsert I ett land og av et selskap som holder til I et annet land, alt dette bidrar til en kapitalstrøm som jo kan gjøre denne type problemstillinger mye, mye større enn det det var før, hvor hvis du kjøpte en TV så var den laget på Hadeland og så var den solgt I Storgata og da var det egentlig ganske greit, men sånn det jo ikke lenger. Så det den virkeligheten vi lever I, og så det, når jeg sier kan, så det sånn at det jo Altså en stor andel, for ikke å si, jeg vet ikke hvor mange, men en stor andel av selskapene på Oslo Børs har jo selskaper I uavhengige jurisdiksjoner, som det heter på fint, skatteparadiser, uten at de gjør noe ulovlig I det hele tatt. Statens pensjonsfond utland, Folketrygdfondet, Norfund, som sagt, kanaliserer sine investeringer I afrikanske land gjennom Mauritius. De gjør jo ikke det for å unndra skatt. Men det gjør det helt legitime grunner som å unngå dobbelt trippelbeskatning, som å ha juridisk rammeverk rundt sine investeringer som de ikke får ellers, fordi det land de investerer ikke har den type regelverk som de trenger for å beskytte investeringen. Så det finnes noen legitime grunner, men det finnes også masse grunner til at dette illegitimt, og det er en kanal for ulovligheter som selvfølgelig veldig, veldig skadelig, så vi må ha et internasjonalt regelverk, og dette som blir pekt på, særlig med de multinasjonale selskapene som flytter overskudd fra et land til et annet, og dermed bidrar til for eksempel forringelsen av mediene I Norge, som Facebook og Google og andre gjør, at annonsekronene går inn I kanaler hvor vi ikke har gledet dem til I redaktørstyrte medier. Dette jo en del av, altså, føyer seg inn I andre store samfunnsutfordringer som vi må gripe fatt I. Kjell Ingolf Ropstad, du sitter også I finanskomiteen fra Kristelig Folkeparti, og dere har jo da sagt at dere skal være det reelle vippepartiet, så du kan tvinge disse andre partiene til veldig mye hvis du vil. Og da spørsmålet, det her ditt engasjement ligger? Jeg satser på å finne løsninger I løpet av høstens budsjettrunde, det et godt utgangspunkt. Nei. Si litt grann om utfordringen. Ja, altså et interessant spørsmål egentlig du stiller, fordi at mitt engasjement rundt dette begynte jo egentlig fra et utviklingspolitisk perspektiv, og forrige periode så var jeg utviklingspolitisk talsmann for KrF, og jobbet sånn sett en del med spørsmålet. Så min inngang til problemstilling var mer at verdens fattigste, som har masse naturressurser og egentlig et stort potensial, kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre for dem, jo at de kan få en måte å få skatteinntektene til seg selv, og de kunne jo vært uavhengig av bistand, og det jo mange beregninger som viser på at den kapitalen som fyker ut av de fattigste landene kanskje dobbelt så stor, og kanskje enda mer enn det, enn den bistanden som gjenger inn, så det var på en måte min inngang, men så etter hvert så jo bare blitt mer og mer spørsmål om de rike landene som mister store inntekter, og ikke minst at det kan bli store utfordringer som Zuckerman her viser til, med at det kan skape omveltning I samfunnet og kanskje Trump da. Så I det perspektivet så det veldig interessant å se hvordan spørsmålet utvikler seg, og jeg tenker jeg vet ikke om jeg deler virkelighetsbeskrivelsen helt at jeg frykter at resultatet blir Trump, men jeg følger han absolutt I at det en stor utfordring, for at når de store, de rike slipper unna, så det opplagt at den vanlige mannen I gata opplever det urettferdig, og hvis skatten til han øker, så kan det skape store konsekvenser I et samfunn. Så ikke bare for å få budsjettene til å gå I havn, så det viktig, men jo det perspektivet synes jeg veldig interessant. Og akkurat det perspektivet skal dere to svare på, altså. Hele systemets legitimitet, farne for at vi nå undergraver tiltroen til det hele. Du enig I?
Ja, selvfølgelig. Altså, det helt åpenbart at når man sitter med en opplevelse at det eneste som egentlig bidrar til å finansiere velferdsstaten til syvende og sist, helt vanlige folk med lønnsinntekter, som får utbetalt lønna sin fra arbeidsgiver inn på konto hver måned. Helt, altså, det ikke mulig å gjøre noen ting med det. Det ikke mulig å tilpasse seg ut av det. At det det eneste som holder velferdsstaten oppe, det legger grunnlaget for at systemet mister legitimitet. Og så mener jeg også at når vi kobler liksom dette store bildet her på den teknologiske utviklingen vi står oppe i, og alle de der 18 paneldebattene som vi sitter i alle sammen, om robotisering og digitalisering og hva skjer og jobbtap og sånn, så blir totalbildet her veldig, veldig alvorlig. Fordi for jeg, altså jeg personlig ikke så innmari redd for at verden skal gå tom for oppgaver nærmest, altså at robotene skal gjøre alt, sånn at det blir ikke jobber til folk. Men det jo det som ofte inngangen til den type diskusjoner som vi har her på Berg om dagen. Men hvis pengene sirkulerer, altså hvis verdiskapingen, alt det disse robotene og digitaliseringen skal gjøre for oss, hvis det sirkulerer, hvis vi faktisk får skattlagt ordentlig og fordelt penger, så tror jeg at vi vil se en enda sterkere overgang til tjenestbasert sektor, for eksempel. Altså, det nok ting å drive med, men skal økonomien holdes i gang, så må vi faktisk fordele den verdiskapingen som skjer. Og det står i fare. Og Astrup, du også enig i at faktisk hele systemets legitimitet hviler på at vi får et skattesystem som gjør at alle føler at alle bidrar. Ja, det helt avgjørende. Helt åpenbart. Og det må også være sånn at de som tjener mest skal skatte mest, og sånn det gjelder både for privatpersoner og i og for seg for bedrifter, så det, og jeg sa jo litt om de samfunnsmessige implikasjonene også. Og, men det var nyttig å starte her, for da har vi på en måte fått lagt grunnlaget. Altså dette dere har nå gitt mange gode grunner for at man må få noe til å skje. Og så sier dere alle at det skjer en del, men at det skjer veldig langsomt. Da begynner vi med det ene premisset om at alt her skjer, må skje internasjonalt. Det har jeg en følelse av at dere alle mener at det er så lite vi kan gjøre på egen hånd. Ikke sant? Vi kan gjøre mer. Ja, og da fordi, altså, Nikolaj Astrup, de sier kapitalen flyter jo fritt, men den flyter jo ikke fritt, den flyter jo dit skatten lavest. Jeg sa ikke altså, fritt, men, den flyter mye mer enn før, av de åpenbare grunnene som jeg snakket om med handel, at ting produseres et sted og handles et annet sted av et selskap som har base et tredje sted. Norge er jo en del av dette i aller høyeste grad. Nesten alle våre store selskaper er jo svære internasjonale giganter som knapt selger noe i Norge i det hele tatt. Yara, verdens største gjødselsfabrikant. Hydro, en av verdens største aluminiumsfabrikanter. Statoil, et stort oljeselskap. Altså, vi er jo en del av den økonomien i aller høyeste grad, vi også. Nettopp. Og, men spørsmålet mitt, jeg ble ikke ferdig med spørsmålet mitt. Fordi spørsmålet mitt er jo, altså, vi har nasjonale skattesystemer i EU. Vi har, til og med i Norge har vi jo særskatteregler, så det holder med oljeskatt og rederiskatt. Ja. Altså, vi har helt egne skattesystemer. Og da er det litt sånn ulogisk at vi sier at akkurat når vi blir utfordret på å gjøre noe som for eksempel kan få Apple til å betale mer skatt i Norge, da må vi tenke internasjonalt. Nei, det er jo ikke helt riktig, ettersom vi har nå gjennomført en hel smørbrødliste med tiltak i de årene som har gått. Men det som er bra er at G20-landene har et samarbeid om dette. Det gjør det mye lettere, fordi det er klart Norge kan unilateralt gjøre noen ting, men vi lever i en verden der andre dører kan lukke seg. Dersom vi åpner en dør hos oss, og det ble jo sagt her at Norge kan jo bare skattlegge Apple som vi vil, et amerikansk selskap. Vel, vi har jo noen virksomheter som driver i USA som også da kan bli skattlagt som de vil. Så det er en fordel at vi snakker sammen om hvordan dette skal være. Fordi det slår som sagt begge veier, og jeg tror vi kan tape ganske mye så det er grunnen som pådriverland. Ja, okay. Hvis vi ikke beveger oss sånn, vi skal ligge foran, helt foran i heatet. Men hvis vi løper fra alle andre, så er det ikke sikkert at det er mulig de andre da løper en annen vei. Martin. Det kan skade saken. Ja, altså med de holdningene representerte i regjeringen, så er det i hvert fall ikke noe fare for at vi løper fra heatet. Sånn med det aller første. Hvilke holdninger har du snakket om da, Marianne? Nei, for at nå sitter du og refererer til det som vi ofte hører som et argument i denne type diskusjoner, at dersom Norge driver med alenegang, dersom Norge pusher på regelverket, dersom Norge går et skritt lenger i sitt skattelovgivning, eller dersom Norge går lenger i retning av mer finansiell åpenhet,
så kommer det til å koste oss et eller annet. Det kan koste oss dyrt, sier du. Nei. Det et argument vi hører veldig, veldig ofte, at dersom vi for eksempel skal få på plass dette eierregistret som Stortinget har vedtatt, som fortsatt ikke på plass. Vi har aksjonærregister i Norge. Ja, men vi har vedtatt at vi skal ha et åpent eierregister, hvor det skal være tilgjengelig for alle informasjon om hvem som faktisk eier selskaper i Norge, også de utenlandske. Du skal ikke kunne gjemme deg bak forvalterkontor lenger, for eksempel. Stortinget har vedtatt det, regjeringen somler, leverer ikke på det. Og dette vet jeg, for det var et forslag som jeg selv fremmet sammen med KrF, faktisk, fortjenestefullt fra KrF, stilte seg bak det, og Stortinget vedtok det enstemmig. Det ikke på plass. Og mye argumentasjonen mot den type tiltak handler om at vi redde for at vi mister investeringer, blir et mindre attraktivt land å investere i, dersom vi går foran på disse områdene. Jeg tror at hemmelighold som konkurransefortrinn fullstendig feilslått som strategi. Og at mer finansiell åpenhet kan snus til en konkurransefordel for Norge. Det en fordel for selskaper å vite hvem de faktisk gjør business med. Og så ser vi jo nå at det skjer masse i andre land, også på kommisjonshold i EU. Sånn at dette på vei. Altså, det ikke noe farlig for Norge å legge seg et stykke foran i hitet og bidra til at vi får regelverksutvikling på viktige områder. Nå snakker vi altså om informasjon som offentlig. Må gjerne klappe for det, men det også et spørsmål om man skal skyte seg selv i foten, for vi snakker altså om informasjon som offentlig for skatteetaten, for norske skattemyndigheter, men som vi har fått tilgang til under forpliktelse av at den skal være offentlig for dem, men altså ikke offentlig ellers. Hvis vi da offentliggjør den for allmennheten ellers, så stenger døren seg på den andre siden. Da skyter vi oss selv i foten når det handler om å trekke norske penger. Så dette her er det veldig... Jeg for at vi skal være en pådriver. Helt klart, jeg mot hemmelighold. Jeg mener vi skal ha mest mulig åpenhet, men vi må jo sørge for... Vi ikke uenige om hvor vi skal. Poenget hvordan kommer vi dit best? Ja, det da hvor fort dere kommer. Nei, men det handler jo om vi åpenbart uenige om hvor fort vi skal gå. Hvis vi ikke kommer dit i det hele tatt, da følger man hans oppskrift, så hjelper det jo ikke, ikke sant? Nå skal vi ha en Kjell Ingolf Ropstad. Ja, for her var det jo en uenighet i Stortinget, og det som Marianne refererte, det var Høyre og FrP stemte mot. Det ble enstemmig vedtatt da. Nei, ikke den biten. Jo, det ble enstemmig vedtatt til slutt, faktisk. Ok, ja, men det var i hvert fall, men det kanskje en oppskrift som skjer alltid, at opposisjonen presser fram, og så kommer regjeringspartiene til slutt. Men det som utfordringen jo at det ikke følt opp, som Marianne sier. Og sånn har det jo vært på flere av de punktene i løpet av denne perioden. Ja, det kommer regler, land for landrapportering skal vi sikkert snakke om senere. Men den utvida, der en kan få mer opplysninger, sånn at du reelt sett kan få sett henne inntektene er tjent, og forhåpentligvis komme mye nærmere svaret på det vi skal diskutere i dag, det følges jo heller ikke opp i den grad som Stortinget har sagt. Så jeg tror at skal vi komme noen vei videre her, så må Stortinget bare innta den offensive rollen, og det KrF klar for å ta. Vi må videre. Og når det gjelder de type spørsmål, så jeg helt sikker på at ja, det noen utfordringer, det Nikolai rett i, og det jo rett i at det kan få noen konsekvenser, men det ikke tvil om at verden beveger seg i rett retning, Europa er langt på vei, så vi vet hvordan vei det kommer til å gå, og det at Norge pusher det enda mer, det jeg helt sikker på riktig. Mm. Og dette viktig. Ja, jeg kan være med å klappe på det, jeg dette viktig, for det noe jeg virkelig har erkjent etter å ha brukt ganske mye tid på å jobbe med disse type saker de siste årene, så det at det å sitte som politiker, som lovgiver, og prøve å flikke i skattelovgivningen, flytte, komme og prøve å tette alle sånne smutthull, helt umulig. For kreativiteten i den, særlig den tilretteleggerbransjen, enorm. Vi klarer det aldri, sånn at det tror jeg bare den kombinasjonen av å ha finansiell åpenhet, få kartlagt hvor det disse pengene faktisk beveger seg, hvor mye penger det snakk om, hvor ender de opp, i kombinasjon med gjennomskjæringsregler, altså at vi alltid skal kunne gripe inn og si at ok, hvis det ikke finnes noen forretningsmessig begrunnelse for å flytte disse pengene på denne måten, hvis det bare altså det helt åpenbart at dette for å unndra seg beskatning, så har du skatteplikt. Og så det masse utfordringer likevel, fordi at selskapene organiserer seg mer og mer komplisert, vi har derivater i dette her, og vi vet ikke egentlig helt lenger hva et konsern eller noen ting som helst. Så om vi i stand til å faktisk bruke all denne informasjonen, det et helt annet spørsmål igjen, men der har jeg tro på teknologi da. Og det også et spørsmål, altså, vi har bak oss en sånn TransOcean-sak, hvor alle folk som skjønner hva som skjedde, skjønner jo at det å taue en rig ut der, det var på grunn av skatt. Ja. Og så viser det seg at det var lovlig da, etter at vi har brukt 18 millioner, ja, mange hundre millioner antageligvis på den rettssaken. Og da
kan man jo begynne å tenke på, skal dere fortsette å flikke på skattesystemet og prøve å komme disse her fikserne I forkjøpet og lage et system som på en måte tetter det hullet også, eller skal dere tenke helt radikalt? Og dere kan jo, altså, da søk man foreslo altså en sånn veldig enkel løsning. Og det er masse motforestillinger. Jeg har blitt forberedt I dag, så jeg har skjønt at det veldig mange motforestillinger til et sånt system. Men da det altså at man på de store multinasjonale selskapene, så kan man da, så ser man hva hele selskapet tjener, og så tar man skatt ut fra det, og så velger man enten omsetning, kanskje en kombinasjon av omsetning, hvor mange som jobber der, en del sånne indikatorer, og så lager man bare en formel for hvor mye som skal skattlegges I Norge av det. Og da hadde man jo på en måte sluppet alt. Da hadde man sluppet alt dette her interne regnskapene og alt det som dere jo alle enige om et kjempeproblem. Og hvorfor på en måte skal vi være så altså, helt avvisende til sånne forslag? Ja. Jeg la inn et promiss. Jeg sa at det var helt avvisende, men det beste ikke. Hvis det ikke det, selvfølgelig. Nei, det jeg ikke. Nei. Og det ingen grunn til å være det, for at her det stor bevegelse også ute I verden. Det ikke mer enn noen dager siden det kom et initiativ fra det nye formannskapet I EU, altså det estiske formannskapet, hvor man jo sier I klartekst at det OECD-landene var enige om bare for noen måneder siden, altså dette BEPS-regelverket, ikke går langt nok. Altså det på mange måter flikking på det gamle selskapsskattesystemet og de premissene som ligget der I mange, mange ti år. Og at nå må vi, og det knagges på de digitale selskapene, tenke radikalt nytt. Og de peker på enhetlig skattlegging, de peker på omsetningsbasert skatt som alternativer. Mm. At dette ikke så crazy bananas helt utetankegang lenger, som det kanskje var oppfattet som ganske lenge. Og jeg mener at også her det mulig å tenke nasjonalt. Et system for enhetlig skattlegging krever selvfølgelig en avtale mellom land. Altså, da må du ha det formularet på plass da, som fordeler skatteinntekten. Men da vi satt og forhandlet skatteforliket, hvor denne type spørsmål var en sentral begrunnelse for at man satte ned Scheel-utvalget I utgangspunktet, så var tanken om omsetningsbasert skatt noe som Arbeiderpartiet la på bordet. Men vi sa at vi bør få utredet muligheten for at vi I Norge går på de selskapene som åpenbart tilpasser seg ut av beskatning, går direkte på omsetningen og skattlegger den. Og da må det selvfølgelig, altså det å innføre omsetningsbasert skatt som prinsipp for hele selskapssektoren, dit skal vi ikke. Det superkontroversielt med god grunn. Men at man går på omsetningen til Google, til Facebook, til selskapene som åpenbart tilpasser seg ut av det, men omsetter for store verdier I Norge, det mener vi at vi burde sett på muligheten for å gjøre. Det ble avvist fra regjeringspartiene, så vi kom oss aldri videre langs den veien. Vi ser jo at det andre land som tenker I den retningen. Og det vil Arbeiderpartiet fortsette med å jobbe med, ikke sant? Ja, ja. Ja, og da skal vi få Kjell Ingolf Ropstad. Ja. Ja, jeg synes jo det spennende, men samtidig så det jo ikke noe tvil om at det jo de internasjonale løsningene som må til her. Altså, jeg tror på at Norge kan gå foran, om jeg skal innføre akkurat det systemet, det vel skeptisk. Jo, men hans poeng og mange andres poeng at dette kan man gjøre helt for seg selv. Altså, dette det norske, det akkurat like spesielt som å lage et rederiskattssystem som helt spesielt. Ja, det ikke noe annerledes enn det. Så jeg støtter en utredning, jeg vet ikke hva vi sa I den, håper ikke vi var motstander, Marianne, men for det å få det utredet jo uansett nyttig, og det jo sånn at du bør ikke gjøre noe sånn over natta heller, så det jo et annet spor. Men poenget jo at det må gjøres internasjonalt uansett, og derfor så jo spørsmålet, hvordan skal du få det til de internasjonale reglene, og der opplevde jeg jo startpoenget jo her, at det jo at Norge kan I hvert fall være en sterk pådriver internasjonalt for at det utvikles den type regler. Men det sier vi alltid at vi Ja, men vi har jo lykkes på mange andre front. Altså, ta mitt utgangspunkt av fattigdom. Norge har alltid vært en av de sterkeste stemmene for å løfte ulike fattigdomsspørsmål. Og det gjeldslett eksempelvis. Norge har gjort masse, og vi har fått med verden på masse. Det fullt mulig, og jeg helt tru. Altså, jeg ikke supergira på FN. Sånn, det mye diplomati og diskusjoner og sånne ting, men jeg tror at FN for eksempel kunne tatt en ledernes rolle I mange av de her type spørsmålene. Da kunne du jo fått presset fram løsninger som forhåpentligvis kunne resultert I en faktisk endring.
Først Aslak. Unnskyld, beklager. Jeg, det, var, men, det Aslak først, ja. Ja, fordi Aslak, du sier at ja, dette sier vi jo alltid. Ja, så har det jo skjedd mye også, da. Ja. Det har skjedd masse på dette feltet. Men det vel ikke fordi Norge har vært en pådriver, det da? Norge en pådriver I dette samarbeidet, og vi implementerer jo de reglene som, som kommer fortløpende. Så, så det, det skulle bare mangle, ja. Men vi en pådriver? Ja, men vi en pådriver I dette arbeidet, det det ingen tvil om. Vi ønsker mest mulig åpenhet. Vi har inngått skatteavtaler med samtlige restriksjoner. Vi har informasjonsutveksling med, med alle sammen. Stadig flere skatteavtaler med stadig flere land. Dette arbeidet går på løpende, på løpende bånd. Så, så det ikke, ja, vi snakker om det, men så skjer det jo også veldig mye. La oss ikke glemme det. Og så til skal vi nå sitte her som skatteeksperter og si at et forslag vi akkurat har presentert veldig klokt. Jeg synes det useriøst, for å være helt ærlig. Fordi dette ekstremt komplisert, og har masse utilsiktede virkninger I tillegg. Og det klart, ja, selskaper som åpenbart tilpasser seg, sier Marianne, men det, hva med de som litt mindre åpenbart gjør det? Hvordan skal du egentlig skille mellom disse selskapene? Hvilke konsekvenser får du når du driver omsetningsbasert? La oss si at noen av disse selskapene taper penger I Norge, krevende med omsetningsbasert skatt, for å si det sånn. Så har du Apple-telefonen vi har brukt som eksempel av, av Zuckmann. Men Apple-telefoner som selges av grossist I Norge, det jo omsetningen har underlagt vanlig bedriftsskattlegging som alt annet. Akkurat som alle andre elektronikkprodukter som selges I Norge. Så, så det på en måte, og hvis du da Apple har egne forretninger her, så, så har vi jo gode muligheter for å gå inn og se på nettopp driver de overskuddsflytting fra den norske virksomheten ut av landet. Og da har vi jo vedtatt en rekke begrensninger for å nettopp hindre at det skjer. Mm. Altså den, den skatteløsningen som vi ønsket å utrede I forbindelse med skatteforliket ikke noe mer mystisk enn at UK har foreslått akkurat det samme. De I en utredningsprosess på det nå. Sånn at dette ikke, dette ikke verre enn at det ville vært mulig for Norge å gått I gang med et sånt løp dersom vi ønsket det. Og så vil man selvfølgelig måtte avgrense og, og bestemt hvem det da som skal avgjøre hvilke selskap som skal skattlegges basert på omsetning. Det kan for eksempel rettssystemet gjøre. Det antagelig den modellen som UK lander på hvis de til slutt går for dette. Og så påstås det her at Norge har en pådriverrolle. Og det klart at Norge jo konstruktiv part I OECD og har bidratt til BEPS-forhandlingene og alt det der. Altså, jeg sier litt som avslag, det skulle bare mangle. Men på vår nasjonale oppfølging så går det sakte, sånn Nikolai. Og Stortinget gjør vedtak. Det Stortinget som har hatt en pådriverrolle I disse spørsmålene gjennom de siste fire årene. Eierregistret har vi allerede vært inne på. Oppfølgingen av utvidet land-for-land-rapportering også veldig svak. Store hull I den løsningen som vi til slutt landet på. Og så var det en viktig sak for meg da vi satt og forhandlet, igjen tilbake til skatteforliket, at vi nå begynner å se på tilretteleggernes rolle, for at dette ikke mulig uten at, at vi har tilretteleggere som lager disse skattearrangementene. Ikke sant? Og da vi på revisjonsfirmaene, på advokatene og så videre. Og deres opplysningsplikt til skatteetaten et åpenbart spørsmål. Advokaters taushetsplikt. Så skal, dette så, denne virksomheten så samfunnsgavnlig at advokaters taushetsplikt skal, skal være gjeldende for denne type rådgivning? Jeg mener I hvert fall at vi må se nå, på det. Nå tar du en ganske der, lang liste som det litt vanskelig for dem. Og vi skal ha litt respekt. De nye I finanskomiteen nå, så de har ikke jobbet like tett. Men dette jo, men det, vet du hva, det var ikke noe nedsettende mot dem. Altså, de på et nytt felt, rett og slett. Ja, de på et nytt felt, men siden jeg ikke sitter I finanskomiteen lenger, og nå sitter... så skal du belære dem, ja. Fortelle dem hvordan det skal, nei, jeg skal ikke belære dem, men dette min mulighet til å snakke med dem. Ja, å, ja akkurat, ja. Og fortelle. Vi sitter ved siden av salen, så vi kan snakke om det. Nei, men å si at vi vedtok jo at vi skulle sette ned et ekspertutvalg for å se på akkurat disse tingene. Det tok 1,5 år, det. Det kom rett før sommeren. Sigrid, hun sitter her, hun skal sitte I det utvalget, det veldig, veldig bra. Men når det utvalget har levert, så må vi for fader få en oppfølging av det, som går litt raskere enn det prosessen har gjort så langt. Hvis ikke så kom ingen vei. Av de tingene du tok opp, så tar vi bare det ene med land-for-land-rapportering. Der det en del smutthull. Blant annet at du trenger ikke rapportere på postkasseselskap som betaler det under 800 000 I skatt. Mm. Og så jo hele poenget at noen av de stedene så betaler ikke 800 000 I skatt. Ikke sant? Så det et veldig stort smutthull. Hvorfor må det være? Altså,
Hvorfor kan man ikke tette et så opplagt hull? Går du inn for å tette det? Ja, altså det burde ikke være en sånn grense. Nei? Rett og slett fordi at poenget med skatteparadis å ikke betale skatt. Det burde være slik at postkasseselskapet rapporteres uansett. Ja, fordi at poenget med utvidet land for land i det hele tatt var at man skulle rapportere fra alle land hvor man har virksomhet, også skatteparadisene, og det får vi ikke til nå. Og da, Nikolai, da har du litt sånn, du jo ny på feltet, så du får lov til å, men kan du skjønne hvorfor det sånn? Fra i år så har vi tilgang på informasjon om konto og navn på, og reelle eier av selskaper i alle såkalte skatteparadiser. Jo, men nå snakker vi om det rapporteringssystemet vår som offentlig tilgjengelig, ikke sant? Hvor du kan gå inn, hvem som helst kan gå inn og se hvor de rapporterte selskapene. Jeg kjenner ikke begrunnelsen for hvorfor det en beløpsgrense på det, så det kan jeg ikke svare for, men jeg opptatt av at systemet må selvfølgelig kontinuerlig forbedres. Jeg snakket med noen byråkrater i dag som sa at det har med administrativ å gjøre ting å gjøre, blant annet. Men det kan jo ikke holde. Men altså, det jo generelt sånn at når det kommer forslag i Stortinget, så det jo regjeringen sin jobb, og særlig finansministeren sin jobb, å problematisere alt, for alt vondt og vanskelig. Så det jo bare at Stortinget må være pådriveren, og så det lurt å lytte til problemstillingen. Altså, det ofte gode argumenter, og det ikke alltid at den bare skal kjøre på. Men jeg tror jo at for å lykkes med formålet, nemlig at du skal få rapportert det som blir tjent i et land, sånn at det landet jo kan få den rettmessige skattebiten, så må du gå lenger. Og du nevnte Norfund noen ganger i innledningen, Nikolai. Altså, Norfund, ja, det gjør ikke noe ulovlig med bruk av skatteparadis, men det jo et veldig dårlig signal at Norfund bruker skatteparadis. Det må jo være mulig å organisere seg på en annen måte, at du bruker et tredje land, for det jo poenget med det jo at du redd for at rettssystemet i det landet du inne i, et fattig land der du valgte å investere, ikke vil håndtere en konflikt på en riktig måte. Jeg skjønner jo argumentasjonen, men det må være mulig å kunne bruke tredjeland på en annen måte, eventuelt at du lager en liste med godkjente tredjeland, som ikke skatteparadiser. Så den der offensive holdningen for å komme lenger, det jo den en må innta for å få bli kvitt problemet. Og jeg tror jo at Norfund der et dårlig signal for resten av både selskaper, men jo enkeltpersoner. Jeg helt enig i at det en uting med skatteparadiser, punktum. Men så lenge vi ikke har regler, internasjonale regler som sikrer deg mot dobbelt og trippel og firpel beskatning, så det veldig vanskelig å unngå det. Men er det ikke et sånn, sunt prinsipp at man også i land til andre... Hvis vi fire var fra hvert vårt land, men drev en virksomhet sammen, så handler det jo også om at ikke vi skal skattes fire ganger. Men hadde det ikke i hvert fall vært åpenbart at man da... Skattes hver gang i hvert vårt land der vi bor, ikke sant? Hadde det ikke vært åpenbart at man rapporterte om det, alle postkasseselskapene? Jo, men det jo nå... Nå får vi informasjon om... Ja, men hvem vi? Skattemyndighetene eller i det? Skattemyndighetene får det. Ja, og det betyr at vi kan ettergå, og det jo bra. Det så mange spørsmål her, kom igjen. Ja, jeg meldte meg til å gå rundt med mikrofonen. Ja, akkurat. Ja. Petter Slottheim, Tittlandet til. Jeg leder deg takk gjennom arrangøren i kveld, så tusen takk for en kjempegod debatt. Jeg har fått svar på noen av spørsmålene, eller jeg kan tenke meg litt sånn svar selv, eller ha med egne meninger også, men jeg vil stille tre veldig korte spørsmål. Det ene hvorfor tror dere det her stopper opp i Norge når alle ser ut til å være enige om at det et stort problem? Og det andre når det stopper opp i Stortinget, så... jo det, jeg har forstått det sånn at når Stortinget vedtar noe, så det ikke en forespørsel til regjeringen. Det et krav, og hvis de ikke følger det kravet, så følger de ikke spillereglene til demokratiet. Er ikke det et demokratisk problem? Og det tredje disse. Jeg har også fotfølt Sukman i dag. Han veldig opptatt av tilbudssiden på dette med skattparadis. Det handler ikke nødvendigvis om at når det gjelder enkeltpersoner, at de oppsøker folk og sier... Jeg vil ha penger i skatteparadis, men de får et tilbud om det. Altså det både i bankvesenet og revisjonsselskapene da, som jobber. Det en tilbudsside her som gjør at det lukrativt. Da. Ja. Så det de tre spørsmålene. Jeg tror vi tar sjansen på, nå noterer jeg også, sånn at jeg minner, så tar vi litt flere på en gang. Også, bare, jeg tror vi skal, altså, vi har snakket også med noen om det registreret, altså den ene, det to registre som skal opprettes, og det ene var det et forslag som hadde høringsfrist som ikke har gått ut for så veldig lenge siden. Så jeg tror Nikolai er litt unnskyld for at ikke det kommet, han ikke det? Nei, jeg fikk ikke noe. Det var ingen i salen som prøvde å redde Nikolai Astrup der, men da kom igjen nå. Ja.
Hei, Kira Nasis heter. Jeg jobber med skatt på BI. Jeg har to spørsmål. Det ene at jeg har snakket med 15 norske selskaper som kan anses som multinasjonale selskaper, og det de sier at skatt ikke avgjørende for når de skal foreta seg forretningsmessige avgjørelser. Så jeg tenker, hva tenker dere om det? Og det andre at hva vil, jeg vil at alle tre skal svare på det. Hva vil dere at Norge skal, eller Norges varemerke skal være når det kommer til skatt? Tatt I betraktning at vi ønsker å tiltrekke utlandskapital, at folk skal investere I Norge. Flott, og så tar vi en til før vi kommer tilbake til. Ja. Hei, mitt navn Tuva Vigil, jeg kommer fra Changemaker. Vi har vært innom enhetlig skattelegging, og det virker som dere alle enige om at vi trenger en oppdatering av skattesystemet. Men vi trenger mer kunnskap om hva konsekvensene ville blitt I Norge. Og nå sitter jo mange av dere og skal bestemme statsbudsjettet, Så det behov for å sette ned en gruppe, sette av penger til å vurdere hvordan man kan gjøre det og utrede muligheten for det I Norge? Flott. Da kan dere starte på det dere husker, og så noterer jeg ned. Skal vi starte Kjell Ingolf da, så tar du fort, og så passer jeg på. Ja, spørsmål om å få stoppe det. Nei, det jo som du sier, det Stortinget vet at det skal følges opp. Og det klart at den jobben vi har som Stortinget for å kontrollere at det følges opp jo viktig. Så derfor så må Stortinget bare passe på at det blir følt opp. Og hvis det ikke blir det, så må vi gi nye ordre for at det skal følges opp. Så den jobben I hvert fall vi beredt til å ta. Og så, nå fikk jeg ikke notert alle spørsmålene dine, men hva skal kjennetegne Norge? Når det gjelder skatt. Jeg tenker jo at jeg I hvert fall ikke redd for at vi har et relativt høyt skattenivå. Det er ofte en påstand, men den nivåen vi ligger på synes jeg fantastisk. Og så tenker jeg at det må være forutsigbart, sånn at når du snakker utenlandske som ønsker å investere I Norge, så de trygge på hva som greia I Norge, og være trygge på at ikke det skjer radikale endringer over natta. Men så tenker jeg jo at vi skal kjennetegnes for å være en offensiv pådriver når det gjelder å få mer rettferdighet, sånn at det jo de store betalende skatt. Og så tenker jeg, det var vel et spørsmål om utredning, det må vi heller ta en diskusjon mer om senere. Jeg fikk ikke helt poenget, men jeg tenker at den må I alle fall være med og bruke den muligheten vi har I statsbudsjettet til å passe på at de forslagene eller vedtakene som Stortinget fattet sist, som regjeringen rapporterer på I hvert statsbudsjett, blir følt opp på en god måte. Men da, bare en faktaopplysning da, Marianne Martinsen. Altså, da dere lagde dette skatteforliket, fikk dere da gjennomslag for at dere skulle vurdere sånn omsetningsbasert skatt? Nei. Nei, ikke sant? Så det ingenting som... Så det kan være fint for han å presse på I finanskomiteen nå. For, da, kjære venner. Ikke sant? Ja, jeg må bare... Jeg tror ikke vi skal ta det I høsten. Nei, da, det blir vanskelig nok, mener du? Ja. Ja. Men så må du svare på også dette med bankene som lokker folk til dette her. Ja, det synes jeg... Tilbudssida. Ja, nei, det var et veldig godt poeng. Men jeg vil gjerne stille spørsmål tilbake om hva vi kan gjøre for noe, for det klart at det absolutt en uting. Så hvis vi kan bidra til å stoppe og redusere tilbudet, så jeg helt sikker på at det vil hjelpe, ja. Mm-hmm. Nikolai Astrup. Ja, nei, jeg tror de selskapene, norske selskapene som du har snakket med på at skatt ikke avgjørende for de investeringene de gjør. De selskapene vi snakker om jo, vi nevnte jo noen av dem I sted, de går jo dit markedet og der produksjonen mulig og fornuftig å legge den. Men de sikkert opptatt av å ikke betale mer skatt enn nødvendig likevel. Og det jo alle selskaper, sånn det. Men vi må sørge for å tette de smutthullene som gjør at det systemet ikke blir bærekraftig. Og det har vi snakket ganske mye om når det gjelder for eksempel overskuddsflytting. Så tenker jeg at hva skal norske skattesystemet være kjennetegnet av? Jeg tenker åpenhet og forutsigbarhet viktig. Der tror jeg vi I mange henseender allerede. Det bra. Og så det klart at banker som lokker folk som ikke har noen åpenbar grunn til å organisere seg utenfor landets grenser til å gjøre det, det jo en uting. Og det tenker jeg at her har disse rådgivningsselskapene og bankene et ansvar. Så det klart at hvis du har en legitim grunn til å være utenfor landets grenser, så handler det om å få hjelp til å gjøre ting lovlig, og det må jo
Det må jo, og det trenger man jo den type rådgiver til, for det jo åpenbart veldig komplisert regelverk på tvers av landegrensene. Ja, vi følger ikke opp det, men bare spørre deg om dette her med å få startet noen utredninger nå. Altså, det mye komplisert, for eksempel da på enhetlig skattlegging, da, altså, eller verdibasert skatt. Altså nye måter å gjøre det på, nye enklere måter å gjøre det på. Altså, publish what you pay kommer med et forslag nå om hvordan man... Vi har et system at vi ikke skal ha dobbeltbeskatning. Vi må få et system sånn at vi ikke får doble fradrag, som det faktisk mulig å få. Ikke sant? Det vist ikke dere blitt presentert ordentlig for ennå, men alle disse tingene, og det kan man gjøre selv også, det er... Ja, altså, vi har jo, det må dere utrede. Vi har jo introdusert for eksempel avskjæring av fritaksmetoden, som nettopp for å hindre fradrag som ikke er legitime. Så vi gjør jo noe på dette, og jeg er jo selvfølgelig tilhenger av å se videre på alle mulige tiltak som kan bidra til et mer rettferdig og fornuftig internasjonalt skattesystem. Men så tror jeg fortsatt på at dette handler om internasjonalt samarbeid, og at vi må jobbe sammen med andre for å få til de gode løsningene som er bra for alle. Men da sier du jo rett ut at dette handler om internasjonalt samarbeid, og at du ikke er noe særlig interessert. Det er klart det handler om. Ja, jo, ja, men og at det ikke er noe særlig interessert i å se på nasjonale, nasjonale muligheter. Jeg sier at jeg er ikke uinteressert i det, men jeg sier at vi skal være litt varsomme hvordan vi går frem, fordi vi kan risikere å få et helt annet resultat enn det vi tror når vi går inn i det. Ja. Jeg er ikke så redd for utredninger, det må jeg si. Så svaret til Changemaker fra min side er et helt klart ja, men vi trenger ikke bare utredning av skattesystemet. Det som har vært en aha-opplevelse for meg er hvor mye som mangler på selskapsretten. Sånn at både selskapsretten og skattesystemet er, altså vi må klare å se dette i sammenheng, og vi er veldig langt fra å ha en ordentlig forståelse av hvordan dette henger sammen og hvordan systemet kan skrus. Og så spørsmålet fra attack-lederen, som handler om altså, hvorfor stopper dette opp? Og det må jeg si at jeg har brukt mye tankekraft på selv de siste årene. Altså, hva er det som gjør at du aldri får ordentlig framdrift på disse initiativene? For det å jobbe med disse sakene føles som å vasse i sirup. Altså. Det må jeg bare si. Og det toppet seg litt for min del da jeg oppdaget at regjeringen, etter at Stortinget hadde vedtatt at vi skulle ha eierregisteret på plass, gikk rundt og sa at det var noe vi skulle vurdere. Da måtte vi faktisk dra statsråden inn til Stortinget i en interpellasjonsdebatt for å klargjøre at stortingsvedtak skal regjeringen faktisk følge opp. Det er sånn maktfordelingsprinsippet fungerer. Det er grunnloven på en måte. Og det er litt der vi er også. Så jeg har ikke svaret på det. Er du helt sikker på at det ville vært annerledes med Arbeiderpartiet? Er dette et institusjonelt problem eller et politisk problem? Altså... Det er han som alltid sier for 4 år siden hva dere ikke gjorde, men det er liksom noe med at man har en følelse av at her er det byråkratiet som bestemmer, ikke nødvendigvis statsråden, enten han eller... Ja, så land for land rapportering kom jo med oss, Scheel-utvalget ble satt ned av oss. Og så har etter hvert en del år i politikken, jeg begynner å bli så gammel og erfaren at jeg kan si sånt, en del år i politikken, har lært meg at det er lite som trumfer personlig engasjement. Og jeg tror særlig sånne saker som det her, så er det helt avgjørende. Altså alle sitter der enige, i hvert fall langt på vei, da, om virkelighetsbeskrivelsen, vi må gjøre noen ting, og vi må løse internasjonalt, og da. Men denne type saker, hvor det er enighet om at noe må gjøres, men hvor det er så tungt å dra det, så er det nesten bare folk som har et ordentlig personlig engasjement for det i de riktige posisjonene som får endring til å skje. Og det gjelder ikke bare i Norge, men det ser vi i andre land også. Og så skal vi se her. Jo, BI-studenten. Nei, altså jeg tror heller ikke at skatt er avgjørende for hvor et selskap velger å legge sin produksjon, eller for hvilke markeder man velger å gå inn i, altså hvor man har sin omsetning hen. Det kommer an på veldig mange andre ting, men jeg tror nok at skatt er avgjørende for hvilken jurisdiksjon man velger å skifte sitt overskudd kunstig til. Og skatteparadisene er jo en forutsetning for at alt dette
kan foregå. Altså det ikke noe poeng I å drive og lage disse voldsomme arrangementene hvis det ikke finnes lavskatteland å faktisk flytte overskuddet til. Så det er skatteparadisenes eksistens som roten til problemet på mange måter. Og jeg hadde jo likt å se Norge I førersetet for arbeid med en internasjonal konvensjon mot hemmelighold, altså rett og slett gjøre dette forbudt. Det høres naivt ut, men dette et initiativ som det snakkes om, som igjen krever at noen faktisk går inn I det med engasjement. Jeg hadde likt å se Norge I en sånn rolle. Så kan jeg avslutte med å si meg helt enig med Nikolai, og det jo hyggelig, når det gjelder hva som skal kjennetegne det norske skattesystemet. Jeg helt enig at det skal være åpent, helt enig at det skal være forutsigbart. Og så har vi hatt en lang tradisjon for at vi opererer med ganske lave skattesatser med en brede baser I dette landet for å unngå store tilpassningsmuligheter internt I vårt skattesystem, og det bør vi I hvert fall fortsette med. Tegnet du deg for å være enig med henne om internasjonalt forbud mot skatteparadiser? Som sagt, som jeg sa I sted, så må vi da løse noen andre åpenbare utfordringer som viktige, for det en grunn til at jeg sa I sted at en veldig stor andel av selskapene på Oslo Børs har datterselskaper registrert I skatteparadis. Det ikke for å gjøre noe ulovlig, det ikke for å drive overskuddsflytting, de betaler sin skatt I de landene de skal betale sin skatt, og de driver ikke med ulovligheter. Men det en grunn til at de gjør det de gjør. Og hvis du da for eksempel har en rigg da, som skal mellom ulike jurisdiksjoner, skal bore en måned I Mexico og skal bore en annen måned I Nordsjøen og en tredje måned utenfor kysten av Afrika, så det klart at det skaper noen komplikasjoner når du beveger deg på tvers av avgiftsområder, beveger deg på tvers av skatteregimer og så videre, som gjør at dette type behov oppstår. Ja. Det betyr ikke at man bryter loven. Nei. Og heller ikke at det illegitimt heller, så man må løse noen andre utfordringer før du forbyr skatteparadiser. Men jeg enig med Marianne Martinsen I bakgrunnen for at hun sier det. Fordi vi trenger å få bukt med alt som heter ulovlig skatteplanlegging, overskuddsflytting, alt som uthuler legitimiteten I nasjonale skattesystemer. Dette må vi få gjort noe med. Men altså, vi ikke der at vi bare kan si, nå forbyr vi det. Og disse to har jo sagt at man kan jo finne andre land enn skatteparadiser hvor man kan løse det problemet med rigger. Her I dag har vi ikke noe svar på det. Men konvensjonssporet handler om hemmelighold, og det kan vi vel være enige om at hemmelighold, det har vi ikke bruk for. Hemmelighold har vi ikke bruk for. Dere var plutselig to helt på slutten. Vi har akkurat 5 minutter. Du har mikrofonen, og så det to til som tegner seg der. Men vet du hva? Da, hvis dere veldig korte, men da får dere nesten ikke svar. Men jeg tror det like nyttig at de føler litt presset fra forsamlingen også, så da tar vi... Kom igjen. Den på, ja, hei. Mitt navn Katarina Bu, jeg jobber I Redd Barna. Som Ropstad her, så min inngang også utviklingslandsinteresser. Det de som taper aller mest, fordi de så avhengige av selskapsskatt. Jeg skal bare si at også på utenriks- og utviklingspolitikken har Norge de siste årene ligget etter akkurat på dette feltet. Og jeg skal gjøre det veldig enkelt. Nå det bare Marianne som sitter I utenrikskomiteen, men siden dere nå sitter med statsbudsjettet, så skal jeg gjøre det enkelt å svare. Det spesielt 3 områder hvor Norge kan gjøre mer. Og her kan dere gjøre det med et enkelt pennestrøk I behandlingen av statsbudsjettet. For det første, FNs skattekomitee. Der et kjempelite sekretariat sammenlignet med OECD. De har svært lite kapasitet, og det trengs å gjøre noe med. Norge bør støtte FNs skattekomitee nettopp for å fremme utviklingslands interesser. Ja eller nei? Skatt for utvikling. Det har Norge lovet at skal gjøre mer. Vi har en internasjonal forpliktelse om å doble skattebistanden innen 2020. I år det på 50 millioner, I 2015 det på 130. Ja eller nei? Vil dere gi mer penger under bistandsbudsjettet til skatt for utvikling for neste år? Det trengs sårbart, og det muligheter til å øke til 100 millioner, ja eller nei? Og så ble det sagt her innledningsvis, men da vet jeg ikke om dere var her, men det fjernet under sivilsamfunnsstøtten et mål om at sivilsamfunnsstøtten skal gå til organisasjoner som jobber med ulovlige kapitalstrømmer. Vil dere få dette tilbake som et mål til sivilsamfunnsstøtten, ja eller nei? Og så går vi bort der, helt bort der. Og da helt bort der. Og så får du ikke ja eller nei svar dessverre, og det jeg og ikke dem som gjør det så ekkelt. Men det rett og slett fordi vi helt ute av tid, og det litt kompliserte spørsmål, og dette var jo litt sånn høring. Men nå tar vi disse, også. Ja. Thank you.
Ja, og så var det en til, men det var, jeg tenkte liksom at dere skulle bare pøse på her, men jeg... Har vi det også, ja? Ja, men da, da blir det jo i hvert fall... Kom igjen. Neste gang at vi har en mulighet for å ha videreland for denne rapportering i Norge, kan vi bare stemme for. Og så tar vi fagforbundet, og så tar vi ansatteter, og så... og så, ja. Den ikke på. Den var ikke på. Helt kort, det er egentlig ikke et spørsmål, det mer en kommentar, fordi det var nevnt i forbindelse med utredninger, at skatterett og selskapsrett viktig, men ikke glem regnskapsretten. Mm. Regnskapsretten overlatt til revisorene å lage, og husk på at når man skal analysere dette her, så dette kjempeteknisk, men selskaper jo tomme. Altså, selskaper jo bare en registrering i Brønnøysund. Det først når du dytter penger inn i dette, at du kan flytte penger, og der regnskapsretten helt avgjørende, så ikke glem regnskapsretten. Ikke overlate dette til sære interessegrupper. Og så gir du mikrofonen til Alstadsetter. Takk, du gir ikke fra meg igjen. Jeg vil ønske deg velkommen i Finanskomiteen, og så ønske lykke til. Jeg ser at Astrup har en veldig tro, en veldig håp og tro på alle avtaler som finnes via skatteavtaler. Jeg satt i Kjell-utvalget, vi skulle komme med forslag til nytt skattesystem, og i prosessen så har jeg mistet alle illusioner. Altså, mye av problemet vi har skatteavtalene, sant? Vi har, på handelsområdet har vi multilaterale avtaler. På skatt har vi bilaterale avtaler. Vi har mellom to land, så vi har liksom klart å ha enkeltavtaler med alle land. Og alle land har enkeltavtaler med alle land. Og det gjør at det forskjellige definisjoner i hvem som hører hjemme, hvilke land forskjellige selskaper skal høre hjemme. Så det jo ikke i dag ikke problemet dobbeltbeskatning eller trippelbeskatning, det jo dobbeltbeskatning. Fordi at man lovlig utnytter de forskjellige definisjonene, og der kommer juristen inn. Så du snakket liksom at vi har handel, og vi har liksom internasjonal økonomi og sånt, men mye av problemet ikke ulovlig bruk av skatteparadiser. Det en lovlig utnyttelse av smutthull i regelverket, og det opp til politikerne å tette. Og dessverre så går det ikke an å tette de, for det denne flikkingen, den funker jo stort sett bare for land vi ikke har skatteavtaler med. Vi kan gjøre så mye endringer vi vil, men så vi bundet av skatteavtalene. Så det liksom, det litt sånn, så jeg kommer gjerne til dere i Finanskomiteen og holder foredrag og bryter alle deres illusioner også om det. Dette var jo litt av en avslutning, altså. Men dere, vi, altså... De har det veldig travelt i seg her, så derfor så er det et prinsipp at vi skal holde den tida som satt av, og nå tiden ute, og da blir det en del av dere som ikke får svar. Men jeg tror vi må gjøre det sånn. Skal du takke dem, eller skal vi... En applaus kan de få med en gang, mens du får mikrofonen. Ja. Tusen takk for en veldig interessant debatt. Det tror jeg har med meg forsamlingen på. Vi skal ikke holde noe lenger på, bare gi en liten gave til alle som har vært med og bidratt til dette. Veldig, setter veldig stor pris på det, og jeg ganske sikker på at det blir flere av disse diskusjonene, og det vi glad for. Tusen takk skal dere ha. Så skal jeg gi dere et solidaritetsbevis fra Fagforbundet. Det går til barnebyen vår i Angola. Det jo i denne sammenhengen med skatt og ulikhet, skattepartiet, så det en ganske viktig eller symbolskave, og så det da den siste boka til Manifest Forlag som dere også får med dere. Da gir vi bare dette alle sammen, og så avslutter vi, og så sier vi vel hjem og takk for nå etterpå. Takk skal dere ha.